Så da hele ansikten til og med her var helt vått av tårer. Jeg følte meg helt annerledes. Det var Gud som sa til slutt, du var forsvant, nå jeg fant deg, kom til meg min sønn. Hvis du forteller en løgn, men angrer deg og sier sannheten en stund etterpå, er det da riktig at du skal oppfattes som en løgner resten av livet? For Nassim er det tilfellet. I 2007 oppga han en falsk identitet når han ankom landet som flyktning fra Iran. Nå, 15 år senere, i 2022, oppfattes han fortsatt som en løgner av norske myndigheter. Han får nemlig ikke opphold fordi myndighetene ikke tror på han når han sier at han har blitt en kristen. Så i denne episoden av Plussprat skal vi møte en mann som kjemper for å få bli i Norge og for å bli trodd. Nassim Alimoradi er 43 år. Han er iransk kurder og kom til Norge som flyktning i 2007 ved hjelp av menneskesmuglere. Nassim har selv oppgitt at han flyktet fra Iran fordi han var opposisjonell og politisk aktiv i det kurdiske demokratiske partiet KDPI, noe som er forbundet med stor risiko i Iran. Han flyktet til Tyrkia fordi den gruppen han var aktiv i, kom på kant med myndighetene, og flere av de han samarbeidet med ble beskutt og forfulgt av sikkerhetspolitiet. Nassim søkte om asyl i Norge, men fikk avslag på søknaden i 2008. UDI trodde ikke på at Nassim hadde vært utsatt for fare i hjemlandet, eller på hans politiske aktivitet. Etter avslaget begynte en lang og tung kamp for å bli trodd av myndighetene og for å overleve. Nassim sto uten bolig, penger, identitetskort eller mulighet til å ha inntekt, og i de neste årene bodde han hos venner og bekjente, ofte fra natt til natt hos forskjellige personer. I 2014 reiste Nassim til Danmark. I en kirke fikk han et møte med Gud som forandret både livet og troen til den unge mannen fra Iran. Nassim kjemper for å bli trodd av myndighetene, og sammen med sine støttespillere har han nå gått rettens vei for å få bli i landet, uten at det har gitt resultater. Så anken forkastes, og da er saken ferdig. Femten år, Nassim, som papirløs flyktning. Jeg aner jo egentlig ikke hva det innebærer i det daglige liv. Jeg vet at det betyr at du ikke har rett til helsetjeneste. Du har ikke rett til skolegang. Du har heller egentlig ikke rett til arbeid. Men det har du fått nå. Ja. Nå kan du arbeide litt. Ja, bare som en midlertidig oppholdstillatelse. Som det bare gjelder en arbeidstillatelse, ikke mer. Det er jo ikke så lenge siden du fikk avslag på ny søknad. Det var i mai. I mai, ja. Og dommen sier at de ikke tror på deg. Det stemmer. Hva er det de ikke tror på? De sier du brukte kristendommen og kirke for å få opphold, for å få nettverk, for å få oppmerksomhet. De tror ikke at du er en kristen. De tror ikke på det. Jeg hadde med meg flere personer fra kirka. To biskoper, egentlig. To pastor, en diakon. Det var ikke bare vanlige medlemmer i kirka som jeg ble kjent med dem. Det var personer med... Som stiller opp ja. Og sier at... De tror kjente, på deg. Ja, fordi de kjente meg godt. Vi hadde lange samtaler sammen, så de kjente meg godt derfor de skulle være vitner. Og noe som følger deg fra søknad til søknad, fra avslag til avslag, er jo at du løy når du kom til Norge som flyktning for 15 år siden. Ja, akkurat da i 2007. Da oppga du feil identitet. Hvorfor løy du? Jeg kjente ikke systemet. Jeg ble arrestert og ble torturert i Iran. Så når jeg var på vei, jeg fortalte den situasjonen til en smuggler. Og så videre til de personene som jeg ble kjent med gjennom veien. Så jeg fikk dårlig råd egentlig fra dem. Og jeg innrømte den feilen. Jeg tenkte ikke på den konsekvensen jeg møtte i Norge. Jeg tenkte bare å redde mitt liv.
Jeg tenkte ikke hva skal skje med meg. Jeg tenkte at jeg må på en måte gjemme meg for at myndighetene skal ikke sende meg tilbake til hjemlandet. Men det var på grunn av trygghet egentlig, og dårlig råd fra de andre personene. Jeg ga dem feil opplysningene. Men i 2016, jeg gikk til NOAS og møtte en advokat. Og jeg sa all sannheten for han. Og han skrev en brev med de ekte ID-dokumentene fra Iran. Og sendte den til UN. Men fortsatt, de tror ikke på det. De tror ikke heller at denne identiteten er sann. Hvor de sier, fortsatt du er den personen som i mange år siden du levet, så fortsatt vi tror ikke på deg. Du har en mulighet til å anke. Ja. Igjen. Kommer du til å bruke den? Ja, jeg har anket deg allerede, så jeg ventet for at saken kommer opp i langmannsretten igjen. Hvor finner du penger til å anke og kjøre en ny søknad? Det er mine venner og de personer som vil støte meg. I et spleis, vi kaller dem. Gjennom Metodisk kirke og Mennesker i limbo. Mennesker i limbo. Ja. En av de som jeg forbinder med det, er jo han her. Vet du hvem det er? Ja. Kan du ta den, og så kan du trykke på han? Mm. Jeg heter Tor Berger Jørgensen. Jeg har veldig lyst til å være med og støtte Nassim i hans troverdighetskamp når det gjelder hans konvertering til kristendommen, og når det gjelder risikoen ved å bli sendt tilbake til Iran. Jeg har kjent Nassim i 5-6 år. Ikke først og fremst innenfor rammen av en menighet, men i arbeidet i en organisasjon hvor jeg har vært styreleder i tilsvarende mange år, som heter Mennesker i Limbo. Jeg har fått et veldig godt inntrykk av ham. Og så ble jeg også veldig glad da jeg hørte at han hadde oppsøkt kirke, fordi han var på søken etter et nytt livsgrunnlag. Problemet for konvertitter er jo ofte at de har med seg en historie som inneholder elementer som ikke alltid er helt rett fram. Det ligger i sakens natur. Når du flykter fra et land, så er det forutsetninger da for både måten du har papirer på, og måten du snakker om deg selv i den prosessen og i de prosessene som dessverre ofte medfører at en forsøker å skjerme både seg selv og ikke minst sin familie, og at en også da gjør store feil ved for eksempel falsk identitet og ved forklaringer som viser seg ikke å holde mål. Noe av dette er, så vidt meg bekjent, også tilfelle i Nassims sak. Men det forhindrer jo ikke at han har gjennom flere år nå vist en kristen troverdighet, og han er også veldig bevisst på sitt kristne vitnesbyrd. Og jeg kjenner til mange konvertittsaker og utfordringene ved eventuelt å skulle bli sendt tilbake til Iran. Det er ikke noen lett situasjon. Det er stor risiko ved å bli sendt ut, og vi har også da erfaringer med at folk har blitt utsatt for tortur ved ankomst for å røpe andre som eventuelt er knyttet til den kristne kirke, nettverken må ha ønske om å oppsøke, og hva slags aktiviteter den har drevet i det landet den kommer fra. Så jeg tenker at våre myndigheter og domstoler må nå se disse realitetene i øynene, og dersom en person framstår som rimelig sannsynlig en ekte konvertitt, så må vedkommende få opphold. Og det håper jeg at Nassim kan få i neste rettsrunde som vi nå venter på. Da har du god støtte. Mm, ja. Han var en av de vitner i tingretten. Men de tror ikke. Det var 9 personer i kristen side. Vi sa, vi tror på han, men dommeren sier nei. Vi tror ikke han er en reell kristen. Hvor lenge kan du holde på med dette?
Det var en veldig tungt periode som jeg gikk gjennom i mange år. Jeg tenkte, så lenge jeg kan ikke gjøre noe for meg, for samfunnet, for mine venner, så hvorfor jeg overlever? Hvorfor jeg bruker oksygen? Jeg tenkte ikke som et ordentlig menneske. Så to ganger jeg prøvde å ta mitt liv. I 2011-2012. Før jeg ble kjent med kristendommen, så jeg var veldig svak. Eller det følte jeg at jeg var en maktløs og veldig svak person som kunne ikke tenke positivt før den. To seriøse forsøk på å ta livet ditt. Ja, det er det. Det er en ære som er for... Et arr? Et arr som er knivstykk for meg. Så jeg skulle jo gjøre det, men nå er jeg glad at jeg... Kunne ikke vel like, men... Du sto også på en bro? På en bro for å kaste meg, eller hoppe fra broet over den motorveien. Så jeg ventet. Jeg tenkte planlagt at hvis det kommer en stor lastebil, så jeg må hoppe ned, og så lastebilen kommer over meg, og alt blir ferdig. Så jeg tenkte å planlegge sånn. Men det var mer 10 minutter var over den broa, og jeg så ikke noen lastebil. Så det var på en måte som... Jeg tenker at det var Gud som overvåket meg i hele perioden. I et vanskelig situasjon, og i siste sekundene, han kunne redde meg. Jeg vet jo at de som får avslag, en ting er å tro eller ikke tro på din historie, men norske myndigheter vil jo påstå at det nå ikke er farlig å returnere til Iran. Hva tenker du om det? Jeg kjenner flere personer som når de blir sendt tilbake, de har fått vanskelige konsekvenser. De har en søkeliste helt på flyplassen. Så de personer som deltok på demonstrasjoner, deltok på seremonier mot eller markeringene mot iranske regime, så sikkert de har navn og alt utenfor iranske ambassade. Vi så dem at fra vinduet de tar bilder, eller de filmet oss. Nå med de programmene i dag, så det er veldig lett å kjenne de personene igjen. Så når de reiser tilbake til Iran med pass fra andre land, når de reiser tilbake, de blir fengslet i Iran. Det er flere personer som er nå, det er rundt 16 personer som er i fengsel i Iran. Med dobbelt pass. Du har vokst opp i Iran, i en kurdisk familie som ikke er muslimer. Hvordan var det å gå på skolen? Kunne du si åpent at du ikke var muslim? Fra starten, ja, vi kunne ikke si det. Så vi forstod ikke det, egentlig. Som et barn, man tenker ikke på religion. Men i skole, som var obligatorisk fra andre klasse, de begynte å lære oss religiøse ting. Men det var i 11. klasse som jeg tålte ikke mer, og jeg sa, jeg er ikke muslim. Du nektet å gå til bønnen? Jeg nektet til bønnen. Ja, til bønnen. Så når jeg ble mer voksen, så jeg kjente at nei, vi er ikke den religionen som vi har på skole. Vi kan ikke være to personer, en person hjemme og en person på skole, eller på gata. Så jeg angrer litt på, og så ja, jeg kunne bare gå til skole og gjøre det sånn som de andre, men jeg tenkte samtidig at nei, jeg må være en reell person. Så jeg gikk til skole, jeg skulle snakke med rektoren eller de personene som var ansvarlige. Når jeg gikk inn i kontoret, så rektoren på skole ga meg hele permen. Og han sa, vær så god, det er din, og du har ikke plass her hos oss. Du ble kastet ut? Ja, på en måte ble jeg kastet ut. 11. klasse? I 11. klasse. Så jeg ble kastet ut av skole, og jeg mistet den rettigheten som et student. Du engasjerte deg etter hvert politisk i det kurdiske demokratiske partiet. Mm. Det var jo ikke risikofritt. Og du også ble fengslet flere ganger. Hvordan er det å sitte i fengsel i Iran?
Så det er veldig vanskelig å fortelle den bare i noen setninger. Så jeg får en vondt i kroppen og husker den tiden. Første gang jeg var 18-åring, så jeg ble innkalt til politisk sikkerhetstjeneste i Iran. Så noen år senere jeg ble igjen arrestert i et liten samling. Jeg ble arrestert, og noen dager jeg var i et varetektsfengsel. Så de sparket meg. Jeg hadde på beina. Så den tredje gangen, det var veldig vanskelig, så mistet mine tenner under tur. Det er ikke mine tenner her. Og den avhørmannen lever med meg fortsatt. Dere ble beskutt av noen og flyktet. Du kom deg ut til grensa mot Tyrkia. Og etter noen dager så valgte du å forlate Iran og flykte. Men jeg tenkte, i forbindelse med den siste gangen, så ble jeg arrestert og torturert masse. Så jeg tenkte, hvis jeg ble arrestert igjen, så sikkert jeg mister mitt liv. Så det er bedre å gå ut fra Iran, forlate Iran, uten å si farvel til min familie. Jeg tenkte ikke på det. Jeg tenkte bare å redde mitt liv. Så jeg bestemte meg å, i samarbeid med de andre bekjente, så jeg fant en smuggel og kom ut til Tyrkia og videre til Norge. Til Norge. 15 år siden, i 2007. Det var i, da trodde du at du hadde kommet til paradis, eller til himmelen. Og at du nå var i sikkerhet og trygghet. Og så har det vært en 15-årskamp. Etter å ha fått avslag på søknaden din om opphold, så valgte du å dra til Danmark i håp om å få opphold der. Det fikk du heller ikke. Men en du ble kjent med i Danmark anbefalte deg å gå i en kirke. Hvordan var den opplevelsen? En periode jeg var i Danmark, de sendte meg til en asylmottak, og der jeg ble kjent med en person som var fra Iran. Jeg visste ikke at han er kristen heller. Jeg begynte å fortelle mine opplevelser, hvordan var det i Iran fremover til Norge, og så når jeg er i Danmark etter 7-8 år i Norge, så jeg var i Danmark. Og han sa, stakkars deg, du opplevde en vanskelig liv. Det er en kirke i nærheten. Du kan bare gå til kirke og be for deg, kanskje Gud hører på deg og hjelper deg. Med en gang jeg tenkte, okay, da jeg prøvde flere ganger å ba til Gud, men jeg følte ikke at Gud hører på meg. Men nå betaler ikke noe, så jeg bare går til kirke. Det var nesten 200 meter bak asylmottak. Når jeg var i første skriten var i kirken, jeg følte meg, det er en kraft som bærer meg inn i kirke. Jeg følte ikke at jeg går på jorda, går ikke på gulvet i kirken. Så jeg tenkte det er en kraft som bært meg og satt meg i benken. Og jeg husker ikke hvor lenge var det, fordi det var første gang. Så jeg får gåsehudet hver gang jeg forteller til noen. Jeg vet ikke hvor lenge, men når jeg våknet, så var hele ansikten til og med her var helt vått av tårer. Jeg følte meg at de tunge tingene som var på skuldrene så var borte. Jeg var veldig lett. Jeg pustet veldig lett, så jeg var veldig glad om meg, og jeg følte meg det helt annerledes enn akkurat halvtime siden, eller en time siden jeg var ute, og nå det er en helt annen situasjon. Jeg hadde med meg den følelsen i hele tiden, så jeg sier, akkurat det var Gud som sa til slutt, du var forsvant, nå jeg fant deg, kom til meg min sønn.
Det var han som tok imot meg i kirka. I den vanskeligheten og prøvde å ta mitt liv og følte den svakheten, så til slutt han holdt meg opp igjen. Det var en Guds plan. Du har til og med sagt, Nasim, at du var glad for at du den gangen fikk avslag. Ellers hadde du ikke blitt funnet eller funnet Gud. Det er helt sant. Hvis jeg hadde fått opphold for mange år siden, så kanskje jeg begynte å gå på skole og jobbe og ferdig med alt, så jeg kunne ikke finne Gud. Så de personene som ga meg avslag, jeg tror det var på en måte det er en Guds vilje, som de må gjøre det, fordi de må finne veien til Gud. De må komme i den gjennom veien som Gud planlagt for meg. Så jeg hater ikke dem. Jeg er veldig glad i de personene som ga avslag den tiden til meg, men ikke nå. Når du kom tilbake til Norge, etter hvert og til området rundt Oslo, så tok du kontakt med Metodistkirka på Lillestrøm. Blir du møtt med skepsis, eller våger de å ta deg inn? Fra første gangen så jeg hilste på dem, så jeg fant, ja, de sa, det er min familie som er her. Jeg følte meg helt inkludert med en gang. Ble gode venner, og vi har god kontakt. Selv om nå jeg flyttet til Oslo, jeg er en på en måte trofast medlem i den menigheten som jeg var med, og jeg skal være med. Pastor Beatrice. Nei. Hun kjenner det godt. Hun vil så gjerne si noe ord til deg. Hei, jeg er Nasim. Jeg og Metodistkirken i Lillestrøm er kjempeglad i deg. Vi er takknemlige for at du valgte vår menighet som et sted å ha fellesskap både med Gud og med oss. Vi setter stor pris på den tjenesten du gjør iblant oss. Menigheten har vært en del av din livsreise, og vi vil fortsatt stå til deg på alle måter vi kan. Du er en av oss i Metodistfellesskapet. Her har du kristne venner. Vi tenker på deg, og vi ber for deg, særlig i denne situasjonen du befinner deg i. Stå på. Gud er med deg, og vi er med deg. I 2016 så lot du deg døpe. Det er et stort steg for en som kommer fra en annen religion og døpes inn i fellesskap med Gud gjennom Jesus Kristus og til hans kirke på jord. Og det å la seg døpe, Nasim, kan fra norske myndigheter oppfattes som et triks, mens det fra iranske myndigheter er jo det endelige beviset på at du er en sviker. Hvorfor lot du deg døpe? Jeg tenker ikke på konsekvensen. Hvis jeg ble sendt tilbake til Iran, hvis de spør meg, jeg er helt ærlig og offentlig, jeg sier jeg er kristen. Nå jeg er ikke som før. Det er to ting som gjorde meg veldig glad, og jeg våger meg. Det er en som Kristus våget og ga sitt liv for oss. Ga sitt liv. Men jeg kunne bare døpe meg. Så jeg lærte meg å bli født på nytt. Jeg blir ikke død. Jeg døpet meg. Jeg ble født på nytt. Og så jeg tenker på situasjonen til de personene som er i Iran, i den vanskeligheten. De tør å døpe seg. De tør å ta imot Kristus. I et fritt land, hvorfor jeg kan ikke? Det er en måte å gjøre det. Det er en måte å gjøre det offentlig.
Jeg har lyst til å si tusen takk for at du ville være gjest i Plussprat og dele ikke bare din historie, men ditt vitnesbyrd. Her i Norge ville det vært utenkelig at vi skulle stille spørsmål ved noen som vil være kristne, om de er det eller ikke. At vi tillater oss å tvile på noen som har et tydelig vitnesbyrd om Jesus, det skammer jeg meg over. Tusen takk. Takk skal du ha. Guds velsignelse. Enten det nå blir her eller andre steder, men at Gud er med deg. Så takker jeg for dere som har sett på dette og fulgt fortellingen til Nasim. Del det gjerne med mange flere. Minner om de daglige plussordene på Instagram og Facebook. Et nytt tema hver uke. Et minutt hver dag med en tanke inn i det temaet. Og så må dere se etter nye plussprat på YouTube. Det kommer flere utover høsten. Gud velsigne deg.